Parat med innspill til statsbudsjettet 2024, total beredskap i luftfarten og samarbeid for å løfte norsk kunnskaper. Hei og velkommen til nyheter fra Parat 24, fredag 20. oktober. Mandag denne uken møtte Parat i arbeids- og sosialkomiteen og finanskomiteen på Stortinget for å gi sine innspill til fremlagt statsbudsjett for 2024. Parat mener budsjettet inneholder flere gode elementer, men at det mangler nødvendig kriseforståelse for situasjonen i norsk økonomi og arbeidsliv. Onsdag var politisk ledelse i Parat og YS på Oslo Lufthavn Gardermoen. Her møtte de Avinor og representanter fra Samferdselsdepartementet. Tema for dagen knytter seg til den overordnede strategien i YS om å satse på totalberedskap, noe Totalberedskapskommisjonen også har fremhevet viktigheten av i sin utredning. Norsk luftfart spiller en viktig rolle i beredskapssammenheng. Derfor har vi vært her på Gardermoen i dag, møtt Avinor, som eier flyplassene. Men vi møter også tillitsvalgte innenfor ulike bedrifter som jobber i tilknytning til luftfarten. Alle de her spiller en stor rolle og viktig rolle i beredskapssammenheng. Og det er viktig for oss å møte dem og få høre hva de er opptatt av. Parat går sammen med organisasjonen Caritas for å løfte norskkunnskaper blant arbeidsinnvandrere. Parat organiserer en rekke medlemmer innen hotell- og restaurantbransjen, hvor arbeidsspråket ofte er engelsk. Dette må vi gjøre noe med, slik at de som jobber der får en bedre kapital i arbeidsmarkedet for ytterligere karriere. Det var alt vi hadde for denne gang. Husk at du alltid kan lese flere nyheter på parat24.com.